Nei, nå rengjør jeg bare ser at jeg får nok luft og hul der oppe, og sjekker at jeg har nok klosser. Jeg har ikke originale klosser. Jeg har noen som skriker litt når bilen er kald, men de virker veldig godt på bane. På trekkdeis og sånne ting. Så jeg har vært nede, og var nede i sommer og kjørte på Soknedal, og da maste jeg, eller ikke maste ikke bremsene, men jeg gikk tom for bremseklosser, fordi at, ja, for dårlig kvalitet. Og det blir så varmt der nede, at når du kjører en halv dag der nede, da har du brukt nesten et sett med originalklosser. Så det er viktig å si at du i hvert fall har nesten nye klosser på bilen. Også være flink å kjøre siste, hvis du kjører 20 minutter, så tar siste runde og kjører i normal fart rundt banen og kjøler ned bremsene. For kommer du inn, bare rett inn og synes at dette er gøy, så røyker du veldig av bremsen. Jeg hadde fyr i bremsen i fjor, for vi kommer kjøre ut hjem en gang. Så en kjølerunde er veldig viktig. Og samme med dekk også. Dekk bruker du mye av. Men det er jo kjempegøy, så det er verdt å bruke litt dekk og litt. Men har du mer i dekk? Nei, jeg kjører på samme dekk ned, men kanskje nå har jeg litt dårlige dekk, så nå kjører jeg kanskje ned på noen 20-tommere som jeg bruker til vanlig her, og så hiver jeg om. Det må jeg se litt på. Normalt sett kjører jeg ned og kjører på de samme. Men det går mye dekk i det, og så bensin er veldig viktig. For se når vi har kjørt nedover før, så denne bilen liker 98, eller må 98. Og da får du siste stasjon nedover der i Sandnes. Så jeg pleier med 320 liter der, så fyller jeg fullt opp med 98 der. For det at når du kommer til hvert tank i svingene der, så suger det luft, begynner bilen å fjuske. Og det er ikke bra når du har full gass og adrenalin på topp. Du slipper ikke gassen da. Så da er det lurt det liksom når du kommer til gass. Så derfor er det lurt å ha alltid nok bensin, både med seg, og så kan du fylle på. For det er ikke gøy når du har adrenalin på topp, og så må du kjøre tilbake og fylle opp tanken. Du har tatt mange runder. Det er jo, ja. Men det er ikke Kenten stiller med tankbiler selvfølgelig, han er ikke dum heller, så han kommer vel med det. Så vær litt nøye med lufttrykk og sånt, for det er veldig, hvis du kjører, det trykket, hvis jeg kjører 40 bunn i mine til vanlig i de 20-tommerne, så når jeg har kjørt, sier du kjører 15 minutter, når vi kjørte vi ikke 25 sist kan jeg nære, 25 minutter, og da har det plutselig blitt 50 pund på de, sånn at du må, og da har jeg 105 grader i forhjulene mine, de blir varmest. Da er det lurt å bare sjekke luften sånn at du kommer inn etter kjørt, så med en gang, du kan ikke ta i felgen dine, men du må bare få slippe ned lufttrykket til gjerne under 40, sånn at du, da varer dekkene lengre. For kjører du sånn, så blir det swap å kjøre på. Så trenger ikke du en bil med 1000 hester for det gøy der nede. Det viktigste er bare å kjøre og finne seg et tempo å kjøre, og det lærer mye av det. Så det er kanongøy.